Forrige uke så intervjuet vi stylist og Farmen kjendisdeltaker Erlend Elias, og denne uken så trakk han seg fra Farmen etter mange konflikter. Han mottok også visstnok drapstrusler fra Mira Craig. Han har sagt ja til å være med oss på et intervju, men han måtte visstnok ringe opp oss rundt nå, for vi kunne ikke ringe ham. Så da får vi bare vente og se om det kommer et anrop. Yes, kan vi få tatt den samtalen? Hallo, Erlend Elias. Hello, is this Christian Mikkelsen? Yes, who is this? Det bare meg, Erlend Elias. Ja, du har kledd deg ut litt. Nei, det forkledning, Mikkelsen. Jeg har gått under jorda. Jeg lever på hemmelig adresse nå. Hæ? Hørte du det, Mikkelsen? Nei, jeg hørte ingenting. Hva er det du er redd for, egentlig? Hva er jeg redd for? Mira. Ja, hvorfor det? Se på det her, Mikkelsen. Det her, hva er det for noe? Det her er trusler. Jeg mottok en hekla bikini med en lapp hvor det står «Wait till the boogeyman comes for you». Woof, woof. Ja, men er det en reell fare for at popartisten Mira Craig skal komme og drepe deg? Sier du at jeg lyger, Mikkelsen? Altså, det gidder jeg ikke være med på. Det finner meg ikke i. Da trekker jeg meg fra det her intervjuet. De forbanna psykopat. Jeg går nå. Erlend Elias. Jeg har jo ikke noe sted å gå. Jeg må jo være her. Ja. Ja, er det så lurt for deg å være på TV nå da? Burde du ikke holde en litt lav profil? Altså, det er det som er så vanskelig, vet du. Jeg må bli sett uten å bli sett. Det er en veldig hårfin balanse. Hvor lenge har du tenkt å gjemme deg egentlig? Altså, så lenge jeg må, Mikkelsen. Jeg skal ikke noen plass i det hele. Hørte du det, Mikkelsen? Hørte du det? Ja, jeg tror du banket på døra di. Ja, du gjorde det. Herregud, om det her er det siste du ser av meg, så må du huske meg. Med lipgloss. Herregud, nå kommer det folk inn. Room service. Det var room service. Ja, det ser ut som du er på hotell, Erlend Elias. Jeg er ikke på The Thief. Ikke påstå at jeg er på The Thief. Jeg har aldri vært på The Thief. Jeg er ikke på The Thief. Du er en forbannet psykopat. Jeg lever på flukt, Mikkelsen. Ja, jeg har lov å kose seg litt grann her. Ikke påstått at du er på The Thief. Det er det. Ja, vi må runde av, Erlend Elias, men jeg ønsker deg lykke til. Jeg håper at du klarer å holde deg trygg i tiden som kommer. Takk, Mikkel. Du er min aller beste venn. Bortsett fra hun ene jegertvillingen da, vi er gode venner. Hei, sant, den lukta ikke billig. Det er jordbær også. Det er det beste. Jeg vet, her skal jeg kose meg. Kanskje 18 dager, så tar jeg to til, bare for å ha det hyggelig da. Ja, det var det vi hadde for denne gang. Tusen takk for oss. Se på oss på torsdag også!